37. På vei. Han kjører motorsykkel. Han sykler. Han går til fots. Han kjører med skip. Han kjører båt. Han svømmer. Er det farlig her? Er det farlig å haike alene? Er det farlig å gå tur om natten? Vi har kjørt oss vill. Vi er på feil vei. Vi må snu. Hvor kan man parkere her? Finnes det parkeringsplass her? Hvor lenge kan man parkere her? Går du på ski? Kjører du opp med skiheisen? Går det an å leie ski her?